For en tid tilbake så hadde jeg den store gleden av å være med og dele ut fagbrev til en ganske stor gruppe unge menn og kvinner som hadde bestått fagprøven. Og da var det en av disse ungdommene som skulle nærmest takke for at han hadde fått fagbrevet. Og da sa han noe som jeg synes var veldig tankevekkende. Han begynte med at «nå er jeg noe». I betydningen av at nå kunne han svare, når han fikk spørsmål, «Hva er du?» Han kunne svare med at han sto trygt, plantet i en faggruppe. Han var fagarbeider, han hadde et fagbrev, han var noe. Med andre ord, han hadde en identitet. Og når vi nå snakker om frafall i denne viktige interpellasjonen, så er det jo også nettopp det vi snakker om. Det har en dyp menneskelig side, i tillegg til selvfølgelig den store samfunnsmessige betydningen dette har. Erfaringen så langt, og som både interpellanten og statsråden understreker og eksemplifiserer, er at vi har mange gode eksempler. Vi har mange gode resultater, men samtidig veien er lang for å nå helt i mål og få bort frafallet og håndtere det bedre. Det er flere etater som må samarbeide. Det er etter min mening helt åpenbart. Og mange er nevnt allerede i debatten. Kommunene, NAV, Husbanken og offentlige etater, men jeg vil også nevne særskilt næringslivet generelt, innebærer en ressurs som med stort hell har vært brukt i en del tilfeller. Samarbeid mellom kommune, fylke, næringsliv må systematiseres bedre. Vi har sett mange resultater og gode resultater av et sånt bredt samarbeid. Men mitt inntrykk er også at mange av disse samarbeidene er preget av manglende utholdenhet, i den forstand at man lokalt opererer med ildsjeler som enten finner seg annet arbeid etter hvert og går ut av prosjektet, og dermed faller det sammen, eller at det mangler struktur fordi stramme offentlige kommunale og fylkeskommunale budsjetter gjør at man ikke klarer å opprettholde prosjektene. Så det må holdes et vedvarende trykk i en systematisk arbeidsform i dette. Men altså, mitt hovedbudskap er at man kanskje med fordel burde også involvere flere aktører i dette viktige arbeidet. Fra min plass i justiskomiteen så møter jeg og vi som sitter der også mange av disse menneskene som står på frafallsstatistikken. Vi finner dem igjen i kriminalstatistikken. Og senest i dag så hadde jeg og vi et møte med en tidligere straffedømt som fortalte sin livshistorie, og den føyer seg inn i dette mønstret, og som bekrefter viktigheten av denne interpellasjonen. Han kunne fortelle om en sammenheng helt tilbake til sin egen grunnskoletid, manglende mestring, som opp gjennom ungdomsåra gjorde at han følte behov for å kamuflere sin mangel på å være noe, med rusmisbruk og kriminalitet. Han var nå i den heldige situasjonen at han hadde klart å komme seg ut av denne vonde sirkelen, men understreket igjen betydningen av utdannelse, det å ha en plattform. Så dermed er jeg tilbake der jeg startet, ved at dette er et særdeles viktig tema, både for å ta vare på samfunnets aller viktigste ressurser, nemlig de som kommer etter oss, og ikke minst også ivareta den menneskelige dimensjonen i forhold til å ha en plattform, ha et fotfeste, ha en identitet. Da må det et bredere samarbeid til.